Jeg tenkte jeg skulle bare starte med, fortsette med en bønn til. Fordi at i går og i dag, så har vi ikke bare dette med feire palmesøndag, men det har blitt, men jødene har feiret Purim, som er deres, en av deres helligdager, som er litt spesielle. Det er to dager nå, der de er bare glade. De karneval, de spiser masse god mat. Det er mest sånn det er påbudt å være glad. Tenkte det skulle vi også hatt. Og de har noen spesielle kjekser, noen spesielle mat eller donutter som de spiser. Men det er, de leser Esterbok nå i, om og om igjen disse, i synagogen disse to dagene. Og han er ferdig i dag. Og de feirer jo at Haman ikke lykkes. Halleluja! Så det er absolutt grunn til å feire. Og Purim, jeg synes det var litt gøy, for det ordet der, det er liksom det er kun gamle testamentet, heldigvis i nyttestamentet nå, så bruker vi ikke det lenger, men de brukte noe, det som ordet betyr lodd. Det synes jeg var litt interessant. Og lykke og skjebne, det betyr litt forskjellige ting, men altså, det var ikke tilfellet, det var skjebnen, det var lykke, der det var en jente, så det er Esther, som gikk fra hver en foreldreløs jente, til å bli en dronning som sto i spissen. Og den tiden der, jeg bare kjenner det frysninger, Persia-riket på den tiden, det er liksom akkurat som om vi kjemper mot hele Europa, liksom. Så var det en liten stat som på en måte Kosovo, liksom, som reiste seg. Og der det egentlig var bestemt de skulle ryddes ut. Der hun gikk i forbønn. Så jeg vil bare benytte denne anledningen nå til bare å be en bønn, jeg, altså, til å bare velsigne Israel og velsigne og takke for det som for at vi får lov å være podet inn på velsignelsen. For vi er det. Vi får lov å ta del i deres velsigne og få lov å velsigne dem. Så jeg bare takker dem, Herre, for Israel, Herre. Jeg bare ber for Israel, Herre. Jeg bare ber for den Purim som de feirer, Herre, og bare priser deg, Herre. For at du, Herre, står der midt iblant oss, men du står der som kong, løven av Judea, Herre. Du står der og passer på ditt folk, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for at vi får lov å være innpotet i velsignelsen, og Herre, i din plan, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for at vi får lov å gå med de, Herre, og bare får lov å gå ut, Herre, med det evangeliet, Herre, at du elsker hele verden, Herre. Jeg bare ber om fred, Herre, for ditt folk og i Midtøsten, Herre, og at ditt rike, Herre, skal få framgang, Herre. Det bare ber jeg om, Herre. Så bare velsigne jeg Israel, Herre, i Jesu navn. Amen. Amen. Nå var vel egentlig til, jeg tenkte vel, Arel, du var vel gjerne forberedt. Nå har du gitt Franken som skjer torsdag. Nå er det skjer torsdag-preken. Men beklager, det blir det ikke. Det er liksom, jeg er litt glad i faktisk litt sånn helligdagens år, som hun sier, og preker om det, for det er litt kjekt å lære litt, og gå i dypten, og forstå egentlig hva er vi feirer og sånn. Men det var litt sånn gøy når jeg delte dette med Lazarus, for det, vi leser Johannes evangeliet, nå skal vi være masse Johannes evangeliet i dag. Så har jeg det, som vi leste om Lazarus ble vekt opp. Hun vakner nå, Frank. Så var det ikke tilfeldig at det ble sånn, for Gud har en plan. Og alt dette folket som ble ledet til den hyllesten og profetiene, det inntoget der, det var ikke tilfeldig til en plass. Så ingenting har vært tilfeldig. Gud har en plan, og hans plan, det er ikke sånn som vi trenger og sånn som vi tror. Og så er det litt interessant, jeg leste Johannes evangeliet. Det er akkurat så å lese, Johannes evangeliet er jo lese akkurat som se film. Fordi mange av de andre evangeliet, de har liksom sånn, de og de kapitler, der leser man om Jesus de siste tida. Når han leser den siste uka, så er det liksom et par kapitler. Men Johannes evangeliet, det er jo en trein eller feil evangeliet, hvis det ikke er mer. Men det er ganske interessant. Fra Johannes 12 kan dere lese om Palmesøndag. Men det som jeg skal dele om i dag, jeg skulle tro at jeg var allerede forberedt meg som privåkner for den evangelistviken.
Og så var det sånn, egentlig, du, det tok frem Arel og Kristin, tenkte jeg, det var sånn jeg kjente på, det de skal frem i dag. Så nå har du allerede gjort det. Det var fantastisk. For det er litt det jeg skal preke om i dag. Jeg skal preke om disippelskap. Og det å følge Jesus. Wow. Nå var dere litt overrasket. Det var ikke det dere hadde tenkt dere ville få, Frank. Men da begynner vi med Johannes kapittel 1. Der står det der, fra vers 35. Halleluja. Det er så gøy når jeg får lov å ta, få mikrofonen og mikrofonen. Det sier mest til hva jeg vil. Så lenge det er fullt av det den hellige ånden lagt på mitt hjerte. Amen. Så gøy å se dere. Åh, håper dere får en fantastisk påske. Og jeg håper dette blir veldig inspirasjon til hver en som bare sitter og hører på det du ser på nettet. At det som, at det bare ordet får bare få lov å gjennomtrenge, bare få lov å så noe. At det som deles i dag, Herre, det er en oppmuntring. Fra vers 35 av skal vi lese til 39. Dagen etter sto Johannes der, igjen, sammen med, med to av disiplene sine. Mens han ser på Jesus, kommer gående, sier han, «Se der, er Guds lam!» De to disiplene hørte ham si dette, og de fulgte etter Jesus. Da snudde Jesus seg og så dem følge etter, og han sa til dem, «Hva ønsker dere?» Jaha, og de, så svarer de, «Rabbi!» Det betyr mester. De svarer han jo ikke. De svarer med en spørsmål, men jo lærte veldig høflikt. «Hvor bor du hen?» Og han sa, «Kom og se», sa han. Og de kom og så hvor han bodde, og de ble hos han den dagen. Halleluja! Det her vi ser nå i begynnelsen av Johannes evangeliet, det starter egentlig med en liten Johannes døperens preken fra vers 29. Men det starter, dette her er dag 2, men det starter med, det står i vers 29, der dagen etter, ser Johannes, Jesus kom imot seg, og han sier, «Se der, Guds lam, så bærer verdens synd!» Halleluja! Johannes døperen var jo søskenbarn til Jesus. Her har vi dagen før, så har han en liten preke om dette, Guds lam. Han er allerede i forkant og profeterer og forteller om Jesus som er Guds lam. Det er jo det vi feirer nå i påsken. Vi feirer det, og det handler jo om allerede fra utgangen av Egypt, at han er, og dette bildet på dette lammet. Og det er jo ingen bedre nyhet vi kan få. Han er lammet vårt. Han er den som har tatt vår synd. Han er den som bærer verdens synd. Wow! Det er jo den verdens beste nyhet dere får i dag. Dere skal få feire, men det er den beste. Amen! Vi kan lese, det står i Jesaja 53. Der har du Jesaja, han profeterte allerede. Var det 750 år? Godt, Knut, jeg har fulgt med i timen din. Før Jesus ble født, så står det der i vers 5. Men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Ved hans sår har vi fått legedom. Vi får alle vil som sauer. Vi venter oss til hver vår vei. Misgjerninger vi alle var skyldige, la Herren på ham. På Jesus profeterte han. Han ble mishandlet og fornedret. Likevel åpnet han ikke sin munn. Lik et lam ble han ledet bort for å slaktes. Altså, Jesus gikk føyelig. Han ble slaktet. Han aksepterte sin straff. Han ble ført vekk som et dyr. Og Johannes sin disipler, de startet å følge Jesus. Disipler, hva er det? Disipler skal vi snakke om i dag. Det handler om å følge Jesus. Og Jesus, når han var her, så det står her, han var en rabbi. Og hva er det med en rabbi? Det er jo en mester, det er en læremester. Det er en som de velger å følge og lytte til.
Og det er ikke bare å ta et kurs i grunnleggende bibelforståelse eller doktrine om rettferdiggjørelse, og så bare, ha det bra, så finner jeg en ny rabbi. Det er ikke sånn på jødene. De feller en rabbi, og de følger han resten av livet. De lever med han. De ser hva han spiser, de ser hva han gjør, de ser mest hva han puster, og hva tankkost han bruker. For de vil gjøre det samme som han. Det er jo det det er å være med. Derfor spør de han. Hvor bor du hen? For de vil følge han. Og allerede her har Johannes sagt, her ser dere Guds lam. Dagen etterpå, men jeg sier, det er Guds lam som bærer verdens synd. Verdens beste nyhet. De kunne bare valgt, sånn som veldig mange norske gjør, norske, som tar imot tro, og de velger tro og følger Jesus, og sier, ja, jeg tror. Jeg har valgt å tro at ja, han er ekte, den Bibelen. Den. Ja, det er så mange som har forsket på han. Bibelen ekte, ja, han var, Jesus eksisterte. Muslimene tror jo, ja, til og med djevelen tror jo. Alle tror, alle vet. Men de kunne også velge her at de velger å tro at Jesus Kristus, han er toget vår synd, og så bare aksepterte det. Så flott. Men jeg skal, og det er jo en fantastisk nyhet. Men det å være en disippel er så mye mer enn å bare akseptere det at jeg har blitt tatt vekk min synd. Jeg har blitt renset i blodet. Jeg har blitt fri og frank. Halleluja. Ikke bare sto de der og så på og få varme til himmelen. Nei, de ga sitt liv. De velte å være med han. Jesus spurte de, hva ønsker dere? Hva dere vil? Sånn er det i dag også. Dere sitter her og spør, ja, Jesus han kommer til dere hver dag og spør. Hva dere vil? Hva dere holder på med? Han, hvorfor har du gått i kirken i dag, Cindy? Sånn? Hvorfor? Hva er det du egentlig ønsker meg? Jeg er jo her. Så sier han, spør de han. Og det er jo det Jesus spør oss om. Men, og da svarer de. Og det er samme vi skal spørre han om. Hvor bor du henne? Altså, jeg vil flette deg. Hva er det du har her? Hva er det du gjør? Hva er det du tenker? Hva vei går du? Altså, hva er din plan? Jeg vil ha deg, Jesus. Ja. Jeg vil henge etter deg. Jeg vil ikke bare at du skal bare gå. Jeg har kommet her for jeg vil treffe deg. Sant? Det er jo det som er å være en disippel. Halleluja. Rabbiner var han, mester og lærer. De ville fotfølge sin rabbiner. Halleluja. Vi kan se det som står i Markus, og jeg trenger ikke lese, men det står i Markus 3, 14 står det der at der hadde Jesus, der han utvalgte 12 stykk. Der står det i vers 14. Han pekte seg ut 12 mann. Det står kjegelmann da, men for at de skulle være sammen med han, og for at han kunne sende dem ut for å forkynne. Så her står det to ting. Jesus pekte ut 12 folk. For å være sammen med han, og for at han kunne sende dem ut for å forkynne. To ting delte han her. Så Jesus lærte de to ting. At vi må være sammen med han for å så bli sendt ut. Disippelskap er jo å være nær Jesus. Være sammen med Jesus. Og vi skal følge og så reise til verdens ende. Det er jo det det handler om. Det er derfor vi sitter her. Det er derfor vi sitter og tripper. Åh, halleluja! Det er det vi kalte. I Matteus 28 så står det, gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Det står vi ikke skal gjøre dem til kristne. Vi skal gjøre dem til disipler. Mens dere døper dem i Faderens, Sønnen og Helligåndens navn. Og lære dem å holde alt jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil denne tiddelsen ender.
skal lære deg å holde alt det befalte. Og han skal være med oss til tidsalderen. Det er vår misjonsbefaling. Altså, vi som disipler, vi har ikke et valg. Oi. Det er en ordre. Det er det hvor vi ble kalt når Jesus kom på stranden og dere valgte ut. Og Jesus sa, følg meg. De la ned fiskegarnene sine i båten. De la ned øksa si. De la ned sitt det de holdt på med. De sine planer. Og de valgte å følge han. Amen. Hvor er Jesus i dag? Jo, selvfølgelig. Jesus sitter med de fortapte. Han er der med synderne våre. Han er der og ber for oss. Han er der og kjemper for de bønnevnene som vi har. For å møte de som vi lengter etter. Han er der for å spise med tollerne. Han er der for å sette fri de som trenger han. Han er der for å møte den som har det vanskelig og vondt. Han er fremdeles frelseren. Han er fremdeles den som vil gå i forbønn. Han er den som sitter med Faderen. Så han er den som vil redde hvert en menneske ut av fangenskap. Men han er en annen plass også. I Johannes 1,18. Det er godt med i Johannes nå. Der står det, aldri har noen sett Gud. Den enbårne sønn som er i en fars famn. Men han har vist oss hvem han er. Han sitter med Faderen, høyre hånd. Jesus er i Faderen, og Faderen er Jesus. Halleluja. Vi skal se litt mer på dette her. Det er sånn at jeg mest kjenner preken uten å tenke seg over han. Da er det litt gøy. Vi skal gå videre til et av mine favorittkapitler. Men jeg har faktisk fått en helt ny måte å lese den på, så vi skal dele den dere i dag. Det er Johannes 15. Jeg har litt nye ting der å gi til dere. Da begynner vi på vers 4. Hele nøkkelverset for denne preken. Hvis dere bare husker det, så har dere gjort hjemmeleksa di. Når dere får eksamen neste gang dere kommer her. Hvis ikke får dere ikke komme igjen. Men dette verset er det viktigste. Johannes 15, 4. Det står der. Bli i meg, så blir jeg i dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik grenene ikke kan bære frukt av seg selv. Selv uten at det blir i vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Abide in me. Be in meg. Jeg leste på det Messenger, der står det. Finn rom i meg. Altså, vi må finne rom i Kristus. Vi må finne det og finne vær i han. Så vil han være i oss. Dette er, igjen som jeg sa til deg, dette er disse kapitlene som handler om rett for hans død og sånn. Så han forteller, det er ganske utrolig mye, så han deler en uke her. Det som er også er liksom herlig å stå her, så jeg kommer tilbake til dette her, men det han står om frukt i dette her, i Johannes evangeliet, så tenker vi veldig ofte på åndelige frukter. Ja, når vi lever i Kristus, når han lever i oss, når vi lever tett på Gud, så utvikler vi våre åndelige frukter. Det er helt sant. Men det kan vi lese om i Galaterbrevet. Men mesteparten det som står i Johannes evangeliet, når jeg leser det, så kjente jeg ble litt sånn frysninger. For dette, de fruktene det handler om her, er litt annerledes. Jeg skal holde deg på det. Nei, jeg skal ikke holde deg på det. De fruktene der er høsten. Det er å gjøre disipler. Det er å vinne mennesket. Det er det det handler om. Johannes 14, kan lese kapittelet før, står der. Johannes 14, nå skal jeg komme til, fra vers 14, 16 til 17. Nå hoppet jeg litt i, fikk dere litt sånn en teaser. Men fra vers 16 står der. Og jeg vil be far, forteller Jesus da, og han skal gi dere en annen talsmann. For at han skal bli hos dere til evig tid.
sannhetens ånd, som verden ikke kan få, siden den hverken ser ham eller kjenner ham. Men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg skal ikke la dere bli igjen foreldreløse. Nå snakker han jo om ting, om hans egen død, og som ikke de helt forstår, men de skal ikke bli foreldreløse. Jeg skal komme til dere enda en liten stund, og verden skal ikke se meg lenger. Men dere skal se meg, for jeg lever, og dere skal leve. Og nå kommer et veldig herlig vers, som han sier. På den dagen skal dere kjenne at jeg er i min far, og dere i meg, og jeg i dere. Amen. Dette er den andre beste nyheten dere får i dag. Den andre beste nyheten dere får i dag. Han er ikke bare Guds lam som bærer verdens synd, men også den andre beste nyheten er å leve i Gud, at Gud lever i oss. Han har tatt bolig. Han lever i oss. En ting er videre dette, en ting er at vi forstår dette, en ting er å leve det ut. Å bo i Guds nærhet, jeg kjente jeg begynte på en helt ny preken etterpå, men av og til så må vi vente på hver til å bli hans nærhet. Altså Adam, han opplevde jo dette, til og med etter syndefallet, opplever å være i lag med Gud. Men vi har gått fra å være til bare, til ikke få oppleve at han bare kommer og hilser på av og til, sånn som gjorde i Gamle Testamentet. Han har tatt bolig i oss. Han lever permanent nærvær i oss. Han har tatt bolig med hans barn. Hans kraft, hans herlighet, hans natur har tatt bolig i oss. Halleluja! Dette er den andre beste nyheten. Vet ikke om jeg har så mange, nå har jeg mer gode poeng til dere etter hvert, men halleluja. Altså, men av og til er det sånn at vi må forstå med dette, eller er det bare sånn at vi vet det jo, sant? Vi vet det jo, for vi har jo blitt undervist om det så mange ganger. Alle vet jo det at den hellige ånd har tatt bolig. Jesus bor i oss, og han bor i oss, og han er i faderen. Vi vet at han er, at nærværet er her. Han er her, vi er hans barn. Lever vi ut, er spørsmålet. Bor vi i hans nærvær? Jeg snakket med en venn av meg, og han sa det at det er mange som trenger tid før de begynner å forstå at det før dette nærværet, at det, og forstå at vi begynner å leve i det nærværet, så klarer vi ikke å begynne å fungere. Det er mange som vet de har det, men de forstår det ikke, de lever ikke i det. Og det tror jeg er en av nøklene, at vi ser at det er ikke vekkelse som foregår. Vi ser at salvelsen ikke flyter. For at vi tror at vi vet vi har det, men vi lever ikke i det. Altså, og hva er vi fyller oss med? Jeg vet at jeg er så gammel, at jeg står opp og ser på Facebook. Jeg vet ikke om dere andre har det lenger på telefonen. Ja, dere er sikkert min alder, dere. Men hadde jeg satt det hjemme, så har jo ingen, ungene mine, de har jo ikke Facebook. Så det er liksom, vet ikke hva de fyller med på. Men hva er vanen? Hva er det vi fyller vårt hjerte med? Står vi opp der nå, og fyller med litt på Facebook, og her var det mye tragisk. Ah ja, ok, han fyller i dag, og litt sånne ting, og greit, og så gjesper vi litt opp, og så lager vi en sure kaffe, og litt sånt, og så fortsetter vi dagen her. Hva er det vi fyller oss med? Han er tilstedeværende. Han er her med oss. Han bor i oss. Han vil ha fellesskap med oss. Halleluja! Vi er vanedyr, alle oss. Noen mer enn andre. Jeg er veldig vanedyr. Alt for vanedyr. Skulle ønske jeg var litt mer Rovena. Hun er litt mer sånn som kan ta litt mer på sparken. Og synes det er spennende, men ting som skjer i hutt og vær, det er ikke, synes jeg ikke er så spennende. For jeg synes det er kjekt når det er vanedyr. Nei, da ting er planlagt. Halleluja. Det er så godt med forskjellige. Men er det ikke viktig å skape vaner? Så gjør at vi kan nærme oss Gud.
Vi må skape vaner som gjør at han får lov å dvele med sitt fellesskap. Halleluja. Amen. Halleluja. Så står det i Johannes 15,4, som vi leste nettopp om. Der står det at bli meg. Vi skal bli i Jesus. Så blir han i oss. Slik grenene ikke kan bære frukt. Jeg vet jeg kom til å mase på dette hele kvelden. Grenen kan ikke bære frukt av seg selv. Vi har hørt det også 1000 ganger. Uten at det blir i vintreet. Men husk, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at det blir i meg. Vil du at ditt liv skal bety noe? Vil du at du skal vandre i en forandring? Vil du at du skal gå i forseier og seier? At du skal ha fullt av salvelse, full av kraft, full av glede, full av fred? Vil at du at Gud skal lykkes med det som er? Eller har du tenkt å jobbe mot han? Halleluja! Frukten betyr høst. Når vi leser om det i Johannes evangeliet, så leser vi om høst. Vi skal høste. Hva er det med høste? Bananer eller poteter? Nei. Vi høste disipler. Vi skal ut og gjøre disipler. Vi skal ikke hive mennesker i båten og bare ligge der og plaske. Det er ikke det der står. Det er noen som diskuterte det med meg. Nei, nei, nei. Vi skal ikke holde på med sånn disippelgjøring. Eller sånn mentorting og tang og tang. Nei, det er akkurat det vi kalte hver. Det er bibelsken ABC. Dette er jo midt i det Jesus har gitt oss befaling om. Og hvis vi velger å gjøre noe annet, ja, men da er vi ikke lydige. Hallo. Høst menes. Det er disipler som skaper disipler. Vi kan ikke vinne mennesket for Jesus uten å bli og være i Jesus. Vi kan ikke vinne noen ting av andre mennesker uten at vi blir i han. Jeg har alltid lest dette kapittelet her, at det handler mest om det med ånd. For jeg er jo så opptatt av karakterbyggen, så jeg tenker åndelig gaver. Jeg tenker på dette med åndelig frukte hele veien. Ja, vi må bli snillere, vi må være kjærlige, vi må finne mer fred. Og så, Gud, hjelp meg mer med dette. Ja, jeg skal bli i deg, da vil du. Ja, og det er riktig. Det er nøkla. Men det er det egentlig Johannes skriver om her. Og han skriver om det i mange kapittel. Så skriver han om dette, om vi skal høste. Vi skal bære frukt. Og den frukten er disipler. Vi skal vinne disipler for han. Vi skal bli disipler, være disipler, vinne disipler. Vi skal bære frukten. Vi skal hjelpe mennesker ut i frihet. Sette de fangene fri. Vi skal være medmennesker. Vi skal være gode venner. Vi skal være brødre og søstre som elsker hverandre. Og alt dette her. Vi skal oppdra hverandre, lære hverandre de basic tingene. Hvis vi ikke gjør det, så er vi ikke disipler. Du har ikke et valg. Oi, jeg skulle ikke sagt det så høyt. Du har ikke et valg. Det er ditt oppdrag. Da var jeg som spurte meg, ja, men jeg er så lei. For det er litt synd å si det, men det var en jente en gang i tiden, så sa det meg at vi kan ikke bare reise hjem til Jesus. Men du har jo fått et oppdrag. Han vil ikke slippe deg, for du har gjort oppdraget. Du er kalt til å være en disippel. Du er valgt til å følge Jesus. De spurte ikke han hva doktrine eller hva semesterplan de skulle ha. De spurte, hvor bor du hen? Det var det de spurte Jesus om. Ganske interessant. Hvor bor du hen? Jeg kommer og se. Evangeliet handler om å vinne mennesket. Halleluja! Det handler om å vinne mennesket. Se Guds rike gå frem. Når dere reiser nå på tur, og vi reiser ut på misjon, så handler det om å vinne mennesket for Gud. Se at Guds rike går frem. Gjør disipler. Når jeg tar turen til Pakistan, Faisalabad, så handler det ikke om at jeg skal få lov å preke og være løyen. Eller få en masse nye venner og smake litt god mat. Men det handler om dette, å gjøre disipler. Og hva skjer da? Da gjør de nye disipler. Og så fortsetter vi. Det er det oppdraget vi har fått. Da står det også at vi må løpe så vi vil vinne prisen. Det er ganske alvorlig når vi kommer til dette kapittelet her, egentlig. For at hvis det ikke er bedre frukter,
Det blir kokt av geino. Det handler om disipler, det handler om å vinne mennesker. Løp, løp som du vil vinne seiersprisen, som står i Hebreerens 12. Siste kapittel der. Vi må se. Derfor skal vi også, vi, siden vi har en oppgitt av en så stor sky av vinnere, vittner, det er masse vittner rundt oss, legge av en hver byrde og synden som lett fanger oss, og løpe med utholdenhet i det løpet som er lagt foran oss. Mens vi ser på Jesus troen oppholdsmannen fulgte han da, på grunn av den gleden som var lagt foran, utholdt han korset, aktet ikke på skammen, og han nå satt seg ved høyre side på Guds trone. Vi må holde ut endes. Det er mange som sier det med, ja, men jeg har fått et sånt vondt lodd i livet mitt. Fortiden min er et problem og alt dette her. Ja, men det er... Se på David. Se i Bibelen. Der fikk en ny sjans. Du kan gjøre en total forandring i ditt liv. Det er å holde ut løpet. Gud er ikke ferdig. Amen. Det er Jesus alene, han alene som vil vinne verden. Det er han kun, han alene som har krafter. Vi trenger å være full av Kristus. Og hvis vi skal ut og vinne verden, og vinne mennesket i vår egen styrke, vi vil mislykkes. Vi kan prøve så godt vi kan. Ja, du kan ha massevis av penger, du kan bygge opp flotte kjerker, alt mulig, men det blir stående tomt. Hvis ikke det er Kristus som bygger huset, så bygger du forgjeves. Men ja, pengene og det som kommer. Vi kan prøve så godt vi kan i alle våre talenter, men det hjelper ikke. Vi vil mislykkes. Kun å bli Jesus vil det bli forandring. Han alene. Abide in me. Bli i meg, så blir jeg i dere, sier han. Bli i meg, så blir jeg i dere. Vi skal lese, vi kan lese hele videre der for Johannes 15. Jeg er det sanne vintreet, sa Jesus. Og min far, han er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjærer han, så den kan bære mer frukt. Det er jo fantastisk. Dere er alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg dere. Slik grenene ikke kan bære frukt av seg selv, uten at det blir i vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt, uten at dere blir i meg. Jeg er vintreet. Dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Ta en liten. Liten sånn en charterbrekk. Hva det var her? Stod der. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Hva det er? Ikke gjøre noe, hva det betyr? Ingenting. Uten Jesus kan vi gjøre ingenting. Amen. Ingenting kan vi gjøre. Halleluja. Hvis vi har lyst til å være trofast, treng med Jesus. Du kan ikke være en disippel hvis du ikke plukker opp ditt kors og følger ham. Din skjebne har blitt valgt allerede av Jesus. Det er det helt, tenkte jeg. Det er han som gir oppdraget. Det er han vi følger. Det er han som åpner døren, viser vei. Halleluja. Som vi snakket om, disiplene la ned sitt fiskegarn. De la ned sitt arbeid. De reiste etter Jesus. De fulgte hva han gjorde. De ville se hva han gjør. De ville lære av han. Og det var ingen tvil at det på pinsedag de ble fulgt av talsmannen. Av den hellige ånds ild som settes på hodene deres. Som gjør at de talte frimodig ut evangeliet. Og tusenvis av mennesker ble frelst. Satt i frihet, fordi Jesus var i de. Amen. Og en disippel, han vil vise at han er en disippel, fordi han lager nye disipler.
Nei, jeg skal ikke blande inn hundeoppdrett, men altså, hvis du... Vi er kalt til å lage nye disipler. Gå ut i hele verden. Fra Judea, Samaria, til verdens ende. Vi skal ta det neste gang. Men tenk, fra Jerusalem, Judea, Samaria og til verdens ende. Beklager. Det har jeg alltid tenkt. Det startet jo Jerusalem. Det må jo være hjemmeplassen, har jeg alltid tenkt. Men det var jo ikke det. De var jo fra Galilea, og ikke det? Jo, de fleste av disse her. Gutta boys. Så i Jerusalem, de startet. Det var fra hjemmeplassen. Det var jo det. Plassen der de hadde korsfest, deres rabbi. Det var der de hadde mest fiender. Det var der det var skumlest å være. Det var der de var forfulgt. Men der fikk de beskjed start i Jerusalem. Det var en litt sånn, gå ut i hele verden. Vi starter først å bli kjent med han, og bli han, være sammen med han. Halleluja. I Johannes evangeliet så skrives det hele veien, eller blir det hele veien nevnt hvor viktig det er om herligheten og æren, den er til Faderen. Det er Faderens æren. Jesus ærer alltid far, alt han gjorde. Vi sammen med oss. Vi læres opp til å ære far, prise han, lovprise han, takke han. Alt som på en måte vi gjør er i takknemlighet og til ære. Som står her i den. Vi skal ære vår far i alt vi gjør. For det er han som er den som gir oss alt. Vi har to måter vi kan velge å leve på. Vi kan søke vår egen ære. Og miste vår sjel. Det er veldig lett å søke min egen ære. For jeg kjenner jo av og til at det er jeg lyst til litt hele veien. For jeg kjenner jo at det er litt sånn kjekt å føle at jeg betyr noe. Men det betyr ikke at alt vi føler, eller at det betyr ikke at Gud ikke jobber med oss. Men hvis vi velger at vi skal å ikke søke han, så har vi et problem. For det er en annen måte å leve på. Det er å søke Faderens ære. Og lage disipler. Oi, måtte jeg fortsette å si det? Ja, jeg fortsetter å si det. Og lage disipler. Bære frukt i vår liv. Og din sjel vil bli frelst. Vi har to valg. Kun ved å bli i Kristus. Hva er verket vi skal huske i dag? Bli i meg, så blir jeg i dere. La rom for han i vårt liv. Han i livet vårt. Å forbli i Kristus er hovedbudet for å lykkes i misjonen. Vi ønsker å være en misjonsmenighet, en evangeliserende menighet. Vi ønsker å være en menighet som rår ut. Vi ønsker ikke å være en menighet som bare pleier gode stoler og lager god mat i kafeterien. Kanskje vi blir flinkere til det også, men vi skal nå ut. Hva var det første budet de fikk? Hør, o Israel! Herren er en. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og hele din sjel og all din forstand. Første bud han ga oss. Han hører igjen. Du er det du elsker. Jeg vet ikke om jeg likner brovene, men du er det du elsker. Du blir forandret. Anders sa det til meg for et par uker siden. Hva er hjertet ditt fullt av? For det er det fullt av popla over. For det du elsker, det er det du er fullt av. Det er det du vil vandre i. Det er det som vil lykkes for deg. Hvis vi er fullt av Kristus. Hva betyr det å bli i Gud? Det betyr to ting. Det betyr disiplin, og det betyr en tilstand. Disiplin er at det er ting som vi må gjøre i vårt liv. Og det betyr også en tilstand, det betyr at det er noe vi er oppi. Det er noe vi setter av tid, det er en praksis i vårt liv. Nå kommer jeg vi kan lese videre vers 6 der. Så hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som grenene og visner.
Og det samler dem og kaster dem bilden, og de brenner. Jeg skulle ikke lese det verset, men hvis dere blir i meg, nå kommer jeg med noe her, som er det neste punktet som dere skal få i dag. Nå vet jeg at dere er så godt oppdrett, at dere vet dette. Dere vet det bedre enn meg, sant, Judith? Men allikevel så deler jeg dette. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. Mitt neste punkt er at når vi konstant mediterer på hans ord, jeg skal bare få to punkter i dag, men står det her. Hvis dere blir i meg, mine ord blir i dere. Må ikke kjenne det. Når hans ord blir en del av oss, når det er det vi står opp til, i stedet for å skru på Facebook, står opp Titus, så blir vi fulgt av hans ord. Så kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gitt for dere, bli gjort for dere. Konstant meditere på hans ord. Johannes 8. Jeg kan få et vers der. Der står det igjen dette her. Hvis dere blir i mitt ord, fra vers 31, og dere i sannhet, er dere i sannhet mine disipler, står det. Dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri. Er det noen som har lyst til å være fri? Ja. Når vi blir i hans ord, så vil vi kjenne hans sannhet, og sannheten vil sette oss fri. Fordi vi kjenner hans ord. Hvis vi vil leve fri for hans for synd, ja, selvfølgelig vil det fremdeles være fristelse. Men når vi lever tett på Kristus, når vi fyller oss med han, og sannheten setter oss fri, så er det lett å leve i frihet og uten synd. For Jesus tok to ting på korset. Han tok all verdens synd. Vi ble rettferdiggjort og renset i blodet. Men han tok en annen ting også, som vi ikke snakker så mye om. Han tok syndens makt over vårt liv. Når vi lever etter hans undervisning, når vi er i ordet, jeg trengte at det ble en veldig kort preken dag, men det ble litt lengre enn jeg trengte. Men det er jo helt fantastisk. Salme 1 står det. Salig er den mann som ikke vandrer etter gudelighets råd, og som ikke står på synderens vei, eller sitter på spotternes sete. Men har seg lyst i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Han skal være like tre planter ved elver av vann, som gir sin frukt i sin tid, og har blader som ikke visner, og alt han gjør skal lykkes. Alt han gjør skal lykkes. Du kan ikke bli to steder på en gang. Det vil ikke fungere. Det er en plass vi må holde oss unna. Jesus er det sanne vintreet. Der får vi næring, der får vi kraften. Der er det som setter oss i frihet. Vi kan ikke finne det i politikk. Vi kan påvirke politikken. Men det er ikke Kristus. Vi kan ikke finne det med fotballbane, eller vi kan finne det litt i en gymsal. Nei, eller i sex, eller andre ting. Vi kan finne masse falske messias ute og går. Men det er bare ikke Kristus. Og det er så viktig å være i ordet, og være, og lære seg de grunnprinsippene, for å kjenne når han taler, når han vil dele med sin nærhet. Og det gjør vi ikke om alltid med å være på YouTube. For der er det mye rart. Det er mye bra. Veldig mange bra. Mye bra. Men det er veldig mye ikke bra også. Og så begynner du å bli litt fristet, så leser du, ja, det må jeg lede litt mer. Så jeg er ikke sikker det var så bra. Men det kan være du får noe bra. Men vær med Kristus. Bli i han, så han kan bli i oss. For uten at vi er en del av vintreet, så kan vi ikke gjøre noen ting. Nå tror jeg blar litt fort. Jesus snakket om to forskjellige kirke i åpenbarhetsboka. Der han skriver til den i Efesos, om alt det positive de gjør, de gjerningene på, de arbeider godt, tålmodigheten, de har ikke frukte, de tåler ikke ting som er vondt. Og du har prøvd de folket som kalles apostler, og du har funnet ut at de er løgnere. Du har holdt ut tålmodighet og arbeidet for min navns skyld uten å bli trett. Står det med i apostelgjerningene, i oppenbaringsboka kapittel 2, det er
til menigheten i Efesos. Men her er en ting. En ting er han imot. Og det er at dere har mistet den første kjærlighet. Det tenker jeg kanskje, det skal vi komme litt tilbake på slutten av møtet, men det er et alvorlig ting. Og jeg tror det var veldig lett å være 18, nyfrelst, og alt var Jesus. Men etter å ha lært 20 år, 45 år etterpå, et eller annet sånt, jeg ikke skulle matte, så begynner livet å gå, bekymringene for regningene, og hva folk tenker om deg, og om bilen er helt, om du skal bytte bilen eller ikke, eller om du skal fikse den eller ikke. Det er så mye som skjer i livet. Men Jesus sier dette til menigheten i Efesus, at vi har noe mot oss, for vi har mistet vår første kjærlighet. Jeg tenker det er noe av det som er til oss i dag. Det er et av de tingene her. Har vi mistet vår første kjærlighet? Denne, ja, jeg vil ha den ferskeste ferske av deg, Jesus, av det vintreet. Jeg vil være så close til deg. Er det sånn at vi våkner opp? Ja, Gud, har du tenkt at dette skal vi gjøre dette i dag? Har du testet Gud av og til? Husker jeg var liten? Ja, hvis det var regn i dag, så ok. Eller la Gud sånn, så hvordan var det? Han la jo det tykket, det var kitt om det. Så testet Gud litt sånn. Da var det du som trekte om det, ja. Altså, snakk med Jesus. Snakk med Gud. La meg han få lov å være alt. Han vår første kjærlighet. Er han nummer en av det som er nærmest oss? For det er kanskje grunnen til at livet er litt sånn som vi ikke tenkte det skulle være. Kanskje det er det som gjør at bekymringene, at regnstormen i livet vårt, at det er litt tyngre å våkne og ta den sure kaffen. Eller første kjærligheten er det han vil ha av oss, for at han skal få bygge oss, for at vi skal få lov å bære frukt. Er vi der i dag? At vi gir han vår første kjærlighet? Eller er vi der at han er nummer to eller tre? Eller ber vi kun når vi sitter i bilen, litt i tunge, for det er ikke noe annet å gjøre. Det er da jeg pleier å ringe alle folk, for da har jeg tid. Men er det sånn med Gud også? Eller faktisk at jeg gav tid til Gud, at nå er det meg og han. Får han være vår første kjærlighet? Jesus snakket om en menighet her. Jeg er ikke det flinkeste bakket på det, men det står i Thyatira. Der snakker Jesus, der også snakker han om at vet om din gjerninger, din kjærlighet, din tjeneste, din tro og din tålmodighet. Det er siste flere enn det første. Men likevel så har han noe imot oss. For at du tilletter kvinnen Jezabel, hun som kaller seg profetinne og lærer og forfører, har vi stoppet inn Jezabel inn i vår liv? Altså, falske profeter, har vi stoppet inn falsk lærer? Slipper vi inn umoral i vår liv? Snakker Jesus om. Altså, hva følger vi oss med? Nå er det Netflix igjen. Ja, for nå må jeg ha fred. Jeg har ikke tid til deg, Gud. Jeg vet at jeg stresser, jeg klarer ikke å slappe av. Men jeg slår opp Netflix. Eller et eller annet spill på telefonen som jeg synes jeg er gøy av og til. Da tenker jeg på noe annet. Eller har du den gleden i Herren? Gleden i Herren. Hvorfor mangler den? Jeg har med sluppen litt, Jezabel. Umoral i vårt liv. Åpne med litt øre for andre ting. Eller lukke meg igjen. Velge meg. Kaste henne ut. La falske stemmer stille i vårt liv. Lytte Herren.
Det er så mye falske stemmer. Det er så mye som opptar oss som ikke er nødvendig. Så er neste punkt, siste punkt jeg har, før vi begynner å avslutte. Jeg hopper tilbake til Johannes 15, men første punktet var jo å bli i hans ord, og be, kontinuerlig være i hans Guds ord. Det andre punktet er at vi ber kontinuerlig. Be kontinuerlig. Nå sier jeg hele meningen, det er med, det vet vi. Ja, det skal vi gjøre. Det er løsningen for å bli i Kristus. Be kontinuerlig. Jesus brukte all sin tid, mer eller mindre, til å be til Faderen, som var hans redningsmann, var hans frelser. Hemmeligheten til å være i en tjeneste, det begynner å forstå og bli i han. Men når han da får lov å dvele med nærvær, fellesskap med han, så finner vi gleden. Jesus brukte all, hele netten leser vi om siste, med bedre Faderen. Han gikk alene, han forlater disiplene. Gikk og lette etter, han lurte på hva verden, hvem som stjålet han. Men han var ikke sin far. Og han ba i hjerterop til sin far. Tross alt at han var sønn av Gud. Han kunne sikkert klart mange ting av seg selv. Men han var helt avhengig av far. Jeg tror Gud har gitt oss. Vi har gitt makt på jord og med også. Masse vi kan gjøre. Men han vil at vi skal avhengig av han. For han har en plan. Vi skal avslutte nå. Johannes 15, 16. Hva heter det? Tar du Bjørn noe? Leser vi det verset på slutten. Så står der. Dere har ikke utvalgt meg, sier Jesus. Men han har utvalgt oss. Og satt dere til å gå ut og bære frukt. Til å ta inn høsten. Gjør disipler. Det handler om å følge Jesus. Og deres frukt skal vare. Slik at alt dere ber far om i mitt navn, skal han gi dere. Amen. Skal vi reise oss opp? Halleluja. Shokuria bahara bashiti kiria. Ho rabashiti kiria la rabashini kiria. Ho. Stille meg så spørsmålet. Jesus, Jesus. Hvor går du? Jesus, hvor bor du? Når vi er i Kristus, så vil vi ha seier. Herren, han lengtet et folk som er lengtet til å være i lag med han. Herren lengte etter et forsamling som bare frimodig bare gir sitt liv og bare i full kraft med alt de har bare springer for å imøteta han. For den som ber om et brød, han vil gi deg et brød. Han gir det du ber om. Herren er her fordi at han ønsker å gjennombrette det misjonskallet du har over ditt liv. Den feieren som du hadde med delen av Jesus til hvem eneste du så. Når du gikk på skolen og videregående, du traff kompiser, venner, det var de boblet over, det var Jesus. Få lov å dele av Jesus, fortelle om Jesus. Fortell om seieren, fortell om kraften, fortell om forandringen din, fortell om himmelriket. Han ser ditt hjerte i dag. Har du din første kjærlighet der? Er lengselen etter å se
å være en som følger Jesus. Det er det han spør deg om i dag. For vi er utvalgt. Han er utvalgt. Han vil ha utvalgt meg og deg. Jeg har to invitasjoner i dag. For de som kjenner det, at det er den første kjærligheten, den er ikke der. De som kjenner de trenger å bøye kne og gjøre en 180 graders vending i sitt liv og bare legge nye vaner til sitt liv. Det er bare å rope på Jesus. Bli han. Du er hjertelig velkommen frem. Så er det også en invitasjon til de som vil komme her frem i dag, som kjenner på evangelistisk kall, de som kjenner på et misjonskall, de som kjenner på at ja, det er meg, ja, jeg vil se mennesker bli satt i frihet. De ønsker å bli som det vintreet som bærer masse frukter. Få lov å gå ut i verden, få lov å se nye ord bli pløyet. Så du er hjertelig velkommen til å bli bedt for. For det er en tid nå, du har ropt. Ja, gå. Det har vært send. Det er bønnerop. Det er noe som skjer i verden i dag. Men vi vil se et folk som følger Kristus. Halleluja. Korabashidikidia. Oh, yabashidia, Lord.